Ja, jeg står nå utenfor Karnak-tempelet i Luxor. Liten morsom sak der. Jeg skulle inn der sammen med et par tusen andre turister. Men siden jeg hadde så stor kamerabag, så lurte han på om jeg var profesjonell. Selvfølgelig sa jeg det, og viste frem mitt internasjonale pressekort. Og da ble det liv i leiren. Skikkelig brann i nissenes leir. Det han sa da, at hvis jeg var internasjonal pressemann, og dette her skulle komme på TV, så måtte han i hvert fall ha 3000 ekstra. 3000 gjerne araberpenger altså, for å stikke nebb inn der. Men jeg kunne gjerne komme gratis inn. Så det synes jeg var litt kjipt. Derfor tok jeg meg en runde inne i Karnak-tempelet. Men det er jo litt kjedelig å bare se på en haug med søyler. Selvfølgelig får man også det på prospektkort. Så jeg tar da noen filmsnutter utenfor, og mener det er like bra. Som dere ser i bakgrunnen her, så ser dere Karnak-tempelet. Så får jeg heller snike meg inn i morgen ut på kvelden, for da er det flombelyst. Og da er ingen som merker noen ting når jeg kommer klyvende over murene der og begynner å filme i flombelyset inne. Og det blir sikkert mer morsomt enn å stå her sånn i 70 varmegrader midt på plassen her. Så etterpå så tar jeg meg en tur til Nilen og seiler litt grann. Det er litt artig. Og røyker vannpipe. Ha en god dag. Per Andresen i Luxor.